alle sammen, og gratulerer med dagen til pappa. Gratulerer med dagen, pappa! Vi var og feiret bursdagen hans i går, men han har bursdag i dag, så da må vi si gratulerer med dagen. Vi har nødt til å sitte i og åpne en hel haug med pakker fra eBay, men det meste av det er kitchen gadgets, så det kommer vi heller ikke til å vise dere, for vi... Vi kommer etter hvert! Ja, vi vil ikke vise dere hva vi får av kitchen gadgets, for vi vil gjerne at det skal være en litt sånn overraskelsesting når vi filmer videoene. Men Guro hadde kjøpt verdens kuleste solbriller til oss, så nå har vi like da. Men det er sånn der, som det er veldig sånn speil, så dere ser jo alt mulig rart når jeg har på meg de her. Men de var utrolig kule! Vi skal faktisk filme et eBay haul i dag. Jeg prøver å se litt mer våken ut ved å liksom sperre opp øya. Det funket ikke, gitt! men vi må først ut og mate katt, og så skal vi handle litt. Og så skal vi komme hjem her, dusje, ordne i stand, sminke vårt. Ready to film, så vi bør vel egentlig sette i gang snart, fordi at vi får middagsgjester i kveld. Jeg er klar, jeg altså. Åja. Så jeg bør gjøre meg klar da. Vupsi dupsi! Guro leter etter sesamolje, så vi kan filme vårruller i dag. Gleder meg. Dette er oppskriften til Kristine, og de er så gode at jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre meg. Nei, jeg tror faktisk ikke at vi har det. Nei, da må vi kjøpe det. Men det er vel greit å ha uansett, holdt jeg på å si. Sesam... Åh, ja. Hei, hvor så god. Hvor så god sitter jeg. Se, er det noe rart at jeg er katteperson, da? Ja, men... Det er vanskelig ikke å bli det med den søtnosen her, da. Åh, så deilig. Hør. Kan du vlogge selv? Åh, kos. Skal vi mate deg også da? Og så er det sånn, feed me! På Fresh i dag så fant jeg disse bodyspray-tinga. Jeg vet ikke hvor, fra Insette. De kostet 17 kroner stykker, så jeg kjøpte alle fire luktene de hadde. Det er Passion. Og så er det Sensual. Delight. Og Pleasure. Så jeg tenkte det at det er veldig greit å ha, og siden de var såpass billige. Det kjennes ikke ut som det nødvendigvis er veldig mye oppi dem, men på 17 kroner så skal det gå veldig greit. Men jeg synes flasken også var utrolig fine, så jeg lurer på om jeg må ta litt bilder og legge ut på Instagram. Grace? Grace? Jesus. Den er skrevet av Grace Lynn, og jeg ble veldig positivt overrasket over denne boka her. Da tar jeg med, for jeg kjøpte den på Fretex. Den kostet 29 kroner. Men det er... ok. Du må... Vi var innom Europrises da, og fant litt der. Det første som vi alltid kjøper på Europris, er de der store rullene med tørkerull som det her. 25 kroner, og de holder jo ganske lenge. Så vi passer alltid på at vi plukker opp en av dem. Så fant Guro det fatet her til 15 kroner som vi tenkte hadde vært litt kult å ta bilder på. Og så fant jeg en litt sånn ja, humorgave til mamma. Selv om jeg tror ikke de mener det som humorgave. Men det er da den klipa her som ser ut som pølseklipe. Men det er da en telysløfter. Og mamma tenner jo så mye telys. Så jeg kjøpte den her to. Det er sikkert sånn som er ment som liksom, hvis du har en veldig høy... sånn telysholder, ikke sant, som du ikke kommer helt ned i, så har du da den som du kan løfte med. Veldig kjekt å ha. Så har Guro fortalt meg at hun har kjøpt påskeegg til meg i år, så da måtte jeg kjøpe påskeegg til hun, og da valgte jeg det her, for det første, den der var jo kjempekul, men han hører på musikk, og det gjør jo alltid Guro. Men så kjøpte jeg noe fordi jeg bare så at de hadde, og jeg vil gjerne vise det til dere. De hadde sånne påskeegg som du kan fargelegge. Så enten så kan du jo da fargelegge det før du gir det bort, eller så kan du la de som får påskeegget fargelegge det selv. Dette kostet 15 kroner. Hva jeg skal gjøre med det nå vet jeg ikke, fordi at jeg har jo ikke noen flere å kjøpe påskeegg til. Du kan gi påskeegg til mamma.
Det kan vi gjøre. Det her kan mamma få. Smart, grå, smart. Og så fant jeg en ting som jeg kjøpte bare fordi jeg syntes det var det kuleste jeg hadde sett noensinne, og det var 50% på det. Det kostet 45 kroner. Men det er en sushi-tallerken. Du får med to sett med spisepinner. Men jeg syntes den her var så utrolig kul, og jeg og Guro spiser jo ganske mye sushi. Pluss at vi har jo lyst til å prøve å lage det selv også. Og da kunne vi hatt de på den her. Og så la jeg ut bildet på, jeg la ut bildet på Instagram om det her, fordi at på, hva heter det da? Europris heter det. De har nå fått inn Wet n Wild sminke, så jeg og Guro fant hver vår lip liner. Jeg lurer på om det her er fargen. Vi har kjøpt oss lik lip liner. Og så kjøpte jeg meg den fargen her, som er E125 Red Dye or Not. Og så Guro kjøpte fargen Made You Pink. Og det kostet 49 kroner for de to her per stykke, altså vel, og 39 for liplinerne. Men jeg synes det er veldig morsomt at det har kommet Wet n Wild til Europris, for jeg vet at vi har funnet, det er vel ØOB i Sverige som har hatt Wet n Wild noen av de butikkene. Så jeg vet ikke om det her er i alle butikkene her heller. Men jeg tenkte at jeg kunne jo dele med det tilfelle dere finner Wet n Wild på en av Europris butikkene i nærheten av dere. Vi har fått filmet... Fem videoer har vi fått filmet. Jeg hadde tenkt å si tre, for jeg hadde glemt at vi hadde filmet innkjøpsvideoen allerede. Så vi er godt i gang. I middagen i dag blir faktisk to forskjellige innkjøpsvideoer, holdt jeg på å si noe. Mat på mandag-videoer. Så det er litt kompliserte retter i dag, men det skal bli så godt når det er ferdig. Og så var det en annen ting som jeg tenkte på at jeg skulle... Vi fant Oreo-kjeks til 10 kroner på Spar i dag. Ja, det er 10 kroners marked på Spar denne uka her, og fra og med i morgen, altså tirsdag, så er det 40% på alt fra Findus, er det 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 heter? Det er det, ja. Så av fisk og sånn, på Joker. Så vi skal handle det i morgen, før jeg begynner på jobb. Jeg har også en pakke på posten som jeg må hente på Joker i morgen, så det passer jo bra. Hva synes du om vårrullen da? Men det var mye! Dagen, dette kommer. Guro, jeg bare går til deg. Hva synes du om vårrullen? Jeg har ikke smakt på den nå, for han er 9 grader, skal jeg være kald. Vann, varm. Kald. Han er så kald! Det er så kald, så han brenner. Ja, det er litt sånn tullegave det du skal få da, mamma, men det er gave nonetheless. Pluss at du skal være med og filme en video etterpå, forresten. Vi skal filme sånn Love with Food-box. Love with Food? Er det noen sånne rare greier da? Nei, det er bare sånn snacks og sånn. Ja. Petter står da ved stekeovnen og steker. Det filmer ikke det. Neida, jeg filmer ikke det. Hva sa du da? Jeg har gått litt ryggen min opp igjen. Jeg får rett til å filme ryggen din da. Ja. Oi, oi, oi. Sneak peek av Petter, folkens. Her står Petter og steker vårruller til den store gullmedalje. Ok, er du klar til gaven din, mamma? Ja, nå er jeg spent. Da. Litt sånn tullegave da. Litt tullegave. Men jeg så han og tenkte på deg. T-lysløfter! Okidok! Ja, men den var ikke dum! T-lysløfter har jeg aldri sett før. Ikke jeg heller, for jeg så den på Europris. Nå må du ta den. Eller han kan sette fast den sånn da. Og så holder du rundt den sånn når du skal for eksempel da, når du slipper å brenne den. Det kan jo fort se ut som en liksom pølseklippe. Pølseklippe, det var det jeg trodde, for jeg så den lå der, så jeg trodde det var pølseklippe. Men det var jo kjempefint. Tusen takk. Vær så god. Jeg har tatt litt sånn hudpleie nå i kveld. Jeg har ansiktsmaske på haka og i panna. Og så har jeg da nose-strippen, for det er de tre områdene jeg har vært verst. Jeg har også prøvd tørrshampoo for første gang. Bare sånn for moro skyld, vi har aldri prøvd tørrshampoo. Så jeg tenkte at jeg skulle bare teste det. Siden jeg skal dusje før jobben i morgen uansett. For jeg er så veldig kresen på produkter jeg putter i håret. For jeg er veldig kresen på hvordan håret mitt skal kjennes ut med produktene i. Men det var veldig bra. Jeg prøvde den her. Den er snart tom. For det er Guro sin. Det er fra Ruth Crilly. A Model Recommends. Colab.
dry shampoo, og det her er i Paris lukta. Lukter fantastisk godt, det skal han ha. Og jeg ble faktisk veldig fornøyd med hvordan håret ser ut. Jeg vet ikke helt liksom, hvis jeg kjenner på det da, så kjennes det jo fortsatt så som så. Men jeg likte hvordan, hvordan håret så ut da. Men nå må jeg ha... Jeg digger hvor bra de her er. Jeg har ikke pakka akkurat. Det har jeg. Bra. Det her er min absolutt favoritt. Sånne pore strips. Jeg kjøper dem på... Jeg vet i hvert fall at de har dem på Vita, men jeg lurer på om de har dem på henne som er ute, så jeg. Så de her er favoritten min, og de eneste jeg bruker, for det er de eneste jeg har, for det er, jeg kjøper ikke inn noe annet, selv om jeg er veldig villig til å prøve nye ting, så hvis dere vet om noen nose strips som er bra og funker bra for dere, så gi meg et forslag. Og ansiktsmaska jeg har på meg er bare Formula 1006 Deep Down Detox Ultra Cleansing Mud Mask, som jeg har snakket om før, jeg har vist den frem før også. Det Formula 1006... Hva kaller man det her? Merket er utrolig bra. Jeg vet at de har masse forskjellige masker nå, i mange forskjellige sånn, stilige knæsje farger. Så jeg har lyst til å prøve flere, for jeg har prøvd den der. Og så har jeg også en sånn cleansing ting i dusjen. Det er den som står der. Som er utrolig bra, som er en sånn cleansing ting som jeg bruker i dusjen. Nå tar jeg bare og setter på vannet sånn at det skal bli ordentlig varmt. Så skal jeg prøve å ikke miste telefonen. Så tar jeg varmt vann, og så bare vasker vi av maska. Så lar vi det tørke litt, og så skal jeg smøre meg inn med nattkremen min. Men hvor i alle dager har jeg gjort av den da? Den er her, men den er... Nei, for det der er jo den tomme. Jeg må inn på rommet mitt og hente den andre. Kremen jeg bruker er fra Number 7, Protect and Perfect. Det her er nattkremen, men før jeg tar på meg kremen, så smører jeg meg alltid inn med serumet fra samme serien. Number 7 også er utrolig bra med hudpleieprodukter. Og jeg har blitt litt kresen på hva jeg bruker i det siste, fordi at huden min har begynt å reagere veldig på forskjellige ting. Så jeg er litt i en sånn der prøve og feile fase, der jeg må bare prøve ut forskjellige ting. Til og med ting jeg har brukt før har jeg begynt å reagere på nå, med at huden min blir bare kjemperød, og det klør og det svir. Så jeg har plutselig fått veldig følsom hud, så jeg... lete på en måte nå etter hudpleieprodukter som er veldig skånsomme mot huden. Så hvis dere vet om hudpleieprodukter som er bra for folk som er allergiske, så si ifra. Det er det som er kjekt med å drive med YouTube, for da har man mange folk man kan spørre. Så er det noe jeg ikke vet om, er det noe jeg liksom... ikke har hørt om, så kan man jo være ganske sikker på at en av dere kanskje har hørt om et eller annet som kan hjelpe, for det er sikkert mange som sliter med følsom hud og sånne ting, og da kan vi jo hjelpe hverandre og tipse hverandre om sånne ting. Og så lar jeg bare huden min luftes litt før jeg smører meg inn med kremen. Vi har tenkt å filme en sånn kveldsrutine ting som vi kommer til å gjøre snart, så jeg viser dere ikke alt i dag. Jeg har for første gang brukt den kremen her på leppene. Jeg vet at det er vel egentlig det han er sånn, hva skal man kalle det, kjent for. Men jeg synes ikke den her lukter noe godt
i det hele tatt. Jeg fant ut det at jeg skulle prøve. Det er Elizabeth Arden 8 Hour Cream. Fordi at leppene mine har vært... Altså, jeg synes ikke nødvendigvis de har vært veldig tørre i det siste, men de har flasset litt. Jeg merket det spesielt i går når jeg tok på meg leppestift, fordi at det var liksom sånne lange sånne flak av hud som jeg kunne dra av. Det ble sikkert gross. Men, pissan, dere tåler det. I dag så har de vært sånn skikkelig sånn ømme. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Og jeg har brukt EOS-lippbalmen i hele dag, men jeg har liksom ikke syntes det har blitt noe bedre, så jeg tenkte at jeg skulle bare prøve den. Men det var ikke det vi skulle snakke om nå. For to stykker har bursdag i morgen, altså 21. mars, så vi ville jo selvfølgelig gratulere dem med dagen. Mm-hmm. Og det er da Mille, som vi har hatt skrevet på lista vår på telefon. Mm-hmm. Og så fikk jeg en Snapchat av søstra til Aurora til morgen i dag, der hun fortalte oss det at Aurora har bursdag også. Så vi må jo selvfølgelig si en stor gratulasjon, nei, en stor gratulere med dagen til dere begge to. Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Ha ha ha! Ja, men du har sagt det allerede. Å ja. Ja, ok da. Klar? Ja. Gratulerer med dagen! Woop woop! Ja, Guro er veldig into the coloring thing igjen. Yes. Selv om vi har klart å miste to fargeleggingsbøker et eller annet sted i leiligheten. Altså, vi har jo ikke mistet dem, men de er jo her, vi bare finner dem ikke. Nei, hva kaller du det da? De har gjemt seg. Det kaller man å miste ting. Jeg digger de her. De farge, eller de tusjene fra Panduro som jeg har brukt når jeg fargelegger. Jeg synes de er så utrolig fine, og så blør de heller ikke igjen siden. Hvorfor driver du og river ut sider fra boka? Han har dett ut. Ja. Åh, stilig. Jeg fargela en sånn ting en gang, og så tok jeg bilder av det og brukte det som bakgrunn på telefonen min, og det var egentlig utrolig stilig. Det burde du gjøre når du er ferdig der. Lurt. For det blir sånn ordentlig fine og fargerike bakgrunner til telefonen. Skal vi si natta da? Natta da. Vi ses i morgen. Det gjør vi. Ha en flott dag, og så snakkes vi. Mwah!